En ny dag på Lindalandet med litt sånn to-do-ting. Så i dag så tenkte jeg i hvert fall å klippe gresset inn i hundehagen. Kanskje jeg skal begynne med det. Så ligger det stein langs hele her. Vi har nå endelig fått revet det rotet som sto her. Og fått satt opp et lite gjerde, som ikke er helt ferdig enda. Så da skal den rives. Så da utvider vi denne lille hundehagen med den plassen her. Og så skal vi jo selvfølgelig beise ferdig etter hvert. Men ting tar så tid, og det er så mye annet vi også skal gjøre. Her ligger det masse stein. Så hvis jeg fjerner denne steinen nå, altså den steinen her ligger sånn at ikke hundene kan gå under gjerdet, det som var. Så da trenger vi den steinen til å legge langs der, så ikke hundene skal gå under der. Selv om gleppa ikke ser så stor ut, så er valpene ganske små. Og dem har vi jo noen av her til tider. Ja, nei, men da tror jeg fortsetter med å fjerne stein, ja, før jeg klipper ferdig. Og kanskje til og med fjerne det her. For da får jeg liksom klippet helt ned. Ja, det var jo egentlig like greit å bare ta for hånd. Og da vet jeg om noen som blir glad for å få dette her. Så kan vi gjøre det med en gang også. Jeg synes jeg hører noen her borte. Tuppen, se her. Å, det var godt. Ja, dere skal ikke inn til hønene. For der det blir sånn fersk hønefrikassé. Rå hønefrikassé. Det gidder vi ikke. Do you hear that? My sanity about to break while everyone I know is out. On a trip, on a boat, on a lake. I'm tired of feeling all FOMO, babe. I don't even care if we stay home. Put our to-do list on ice. Crank the AC to Når vi først var i gang, så fant vi ut at da tar vi last nummer 2. Og jeg har barbert meg. For det ble så varmt med det kjegget. Og det var jo 31 grader her. Og da ble det jo klissvått i det kjegget, og det orket ikke jeg. Det er klinete, og det vil ikke jeg. Så da barberte jeg meg. Det var det. Yes. Da er vi ferdig med last nummer 2. Da var det last nummer 3. Nå henger den ganske lett, så nå måtte vi egentlig leite masse for å finne litt det vi skulle kaste, men det er godt å bli kvitt. Jommen meg ble det tur 4, gitt. Vi fant en gammel om vi skulle bli kvitt også, vi. Og den er en gammel parafinom. Den var rimelig rusten og fæl, så... Og tung var nå. Nå har vi jobbet fælt. Nå er det varmt. Nå er det varmt. Kjempevarmt. Nå er det 28 grader. Åh, men det kjennes ut som... 92 her inne. Men nå er dette siste last for i dag. Og her oppe er det jo bare miljøstasjon. Jeg henger jo litt igjen fra gamle dager hvor vi kalte det søppelfylling. Oppe en dag i uka. Så da må vi jo liksom få unna litt den ene dagen. Åh, nei. Da skal vi... Da er vi snart fremme, så da skal vi tømme... Eller vi skal ikke tømme. Nå håper jeg de har en sånn maskin der nede som løfter den av, faktisk. Ja, for den områden var veldig tung. Den veide kanskje 10 kilo. Ja, mer enn 10 kilo, altså. Mer enn 10 kilo. I hvert fall 200, tenker jeg. Oi, det var så tungt.
Vi får fortsette å fjerne stein. Og i dag er det såpass varmt, så jeg tror det blir veldig sakte jobbing. Det er jo litt sånn tropesommer akkurat nå. Ulempen med stein er selvfølgelig maur. Men mauren den er her uansett egentlig. Enten stein eller gress. Oi. Kjære noen. Hva skal du? Hva skal du? Jeg skal... Hva jeg skal? Ja. Jeg skal... Ordne i barnehagen har du gitt en styggelse om. Jeg spurte pent da. Du spurte pent og har gjort det i flere måneder. Å, skal jeg det? For nå fikk vi endelig tredd tråd på den der også. Det gjorde du. Jeg synes du var flink til det. Ja, vi får nå se om han virker da. Det vet vi ikke. Det vet vi ikke. Men før du begynner å rydde, Ja, har du lyst til å hjelpe meg med en annen ting? ja. For jeg har fått løsnet den der. Så det var fint. Om du, Hvorfor ikke du hjelper meg? om du vil hjelpe meg, så bare løfte den ut og legge den et sted hvor han er i veien. Den er ute, og den er i veien. Hva mer kan du be om? Ja, jeg kan hjelpe deg med det. Ja, men så fint. Jeg vet ikke helt hvor vi skal gjøre av den. Nei, jeg foreslår at vi da legger den utenfor gjerdet, siden du ville ha den ut. Ja, men det var veldig lurt da. Hva sa du? Ja, det var lurt. Det var lurt. Ja, Jeg har på sånne øreklokker, så jeg hører ingenting. hører du ingenting? Eller mindre enn før da. Kan vi bruke sånn tegnspråk da? Det kan vi gjøre. Det får vi lære oss. Det betyr gris. Oi, er det gris? Jeg vet ikke. Jeg vet ikke om grisen har hal i ansiktet. Nei, det vet jeg. Nei. Ja. Skal vi se, bare et øyeblikk Ja. der, du. Sånn. Hvor skal vi legge den? Hva sa du? Ja, hvor skal vi legge den? Ja, nå kommer hun der da. Hun kjører jo litt overalt nå. Ja, hun skal lade, tror jeg. Da må vi ikke legge ned ladestasjonen hennes da. Ja, vi tar den ut av gjerdet, i hvert fall. Ja. Vent da. Hun skal lade, hun. Da kan den ligge der til etterpå. Det var veldig lurt. Tusen takk, det var veldig snilt av deg. Det er vel en del av det jeg må gjøre for å få lønn. Jeg har jo ikke fått lønn siden mai. Nei, men vet du ikke det? Au, det var klegg. Du vet det. Vi får jo vår lønn i himmelen. Gjør vi det? Ja, kanskje. Jeg vet ikke. Det kan vi tenke litt på. Da føler jeg får en god utbetaling der. Da skal jeg klippe videre her, mens du klipper videre der. Ok. Ok. Du, nå er det ei som har gått ut i barnehagen. Ja. Jaså? Er du der? Ja. Her skal vi også klippe i dag, har planen. Sånn, nå har hun satt i gang et skikkelig kor. Høres ikke helt bra ut, men. Det er noe litt gøy. Er det ikke det, Minnie? Det er jo litt gøy også. Jeg ser ingen her, men jo, der kommer hun. Nå hopper han ned ut i hønsegården igjen. Ja, og inni her tenker jeg at det er noen som krangler om den der ene verpekassa alle skal ha. Selv om den andre er ledig, så skal de ha den som er nærmest døra. Ja, ja, alle får sine favoritter. Hallo? Bensintom. Nei, Oh. da må vi ut og kjøpe bensin. Gidder ikke det for det der, nei. Ja, du trodde det var bare barnehagen du skulle klippe, du? Hva med alt annet du skal klippe, da? Ja, men ikke i dag. Ikke i dag, nei. Men vi kan dra ut og kjøpe bensin for det. Det er godt opp å lage. Men her inne er det jo Masse å masse jeg rake. kan rake og putte
ene hygelbedet oppe i grønnsakshagen. Det var lurt. Ja. Vær så god. Takk. Bare hyggelig. Setter alltid pris på litt mer jobb. Ja. Det tenker jeg du gjør. Det er det vi er her for. Han stoppa. Så jeg gikk og sjekket om kontakten sto i der. Jeg gikk for å se om sikringen hadde gått. Det hadde den ikke. Strømmen var ikke gått. Så kom jeg tilbake og tenkte kanskje han bare trengte en pause. Ja. Men kontakten hadde jo gått ut. På klipperiet? Ja. Å ja. Så Han du hang gikk på sånn- dette alle andre steder enn der, du? Ja. Ja, Han, den henger der. han hang jo der litt sånn Han hang jo på enda, så jeg tenkte ikke på at den Nå tror jeg er ferdig her. Ja, og jeg er ferdig her. Så nå er Her det kan varmt. du godt kjøre over nå, Ja, kan kjøre med den, ja. hvis du har lyst, ja. Ja. Kjempelyst. Jeg skal ha pipepause. Ja. Det skal jeg. Men da tror jeg tar en vanningspause, og så klipper jeg der etterpå. Men da sier jeg hjem til meg selv. Du så tråden virka. Hvem er det som har tredd den tråden? Hva sa du? Hvem er det som har tredd den tråden? Var ikke det i butikken? Nei, Det var du det. det var meg, det. Jeg synes du var veldig flink. Takk. Jeg vil bare ha litt skryt for den. Det skal du få, for jeg vet ikke hvordan man gjør det. Jo, du hadde fått det til, du òg. Det hadde jeg ikke. Ja. Det finnes sånn fin kanal. Sånn YouTube-kanal. Oi, Og der kan man finne sånne tips. hva heter den? YouTube-kanal. Oi, den skal jeg klare å finne. Så bare søkte jeg på huskverna og tre i sånn trådsnelle. Denne Gyldesagen her, en 545 FI, Ja, den er veldig god. ja. Og best av alt er denne selen. Ikke Den sliten heller. Den bruker ganske mye mer bensin enn stil gjorde. Det gjør den. Og stilen var en FS 131. Den hadde vi 20 år den, før den stoppet. Du ser hvor mange år du er denne, da. Ja, det var det. Hadde vært Den bruker kult om, veldig mye bensin, synes jeg. kult om han ble eldre enn oss. Hva sa du? Det hadde vært kult om han overlever oss. Ja, det hadde vært noe. Så for da går han videre til barna våre. Og deler på han. Altså annenhver helg. Det var lurt. Det var lurt. En sånn type deling, En sånn type deling. 25% på vei. Ja, men da var det pause.